Jeg synes dette har utmerket seg som et av de virkelig beste kulturhusene i landet. Det er noe med både de som jobber her og måten det er tegnet og laget på. Det at det er så mange aktiviteter under samme tak. Jeg elsker jo at bibliotek og kultursal er i samme hus for eksempel, for jeg tror det gir en synergi at vi inspirerer folk til å utnytte begge stedene. Hva synes skuespillerne i Riksteatret om å komme hit? Skuespillerne er jo kjempefornøyd. Akkurat nå så har mine to sønner dratt til fjells og gått på ski, for vi har ski i bussen. Så det er jo veldig attraktivt å komme til sånne steder. Og salen er veldig god å spille i, og det er som regel godt besøk. Det er jo det som er viktigst for oss, da, at det kommer folk. Vi skjerper oss når vi kommer til et nytt sted hver dag. Så veldig mange skuespillere som vi har hatt ute på turné, og jeg har jo hatt forferdelig mange veldig gode folk, Liv Ullmann, Bjørn Sundqvist, whatever, de har bare elsket å møte publikum utenfor liksom gryta i Oslo.